14-7. Server en kort serve på Magnus. Bra mottak og legg også. Ah, bra forsvar av Magnus. Der går han for å sette han langt bak igjen. Der! Der var det et kamera I veien på ballen. Victoria, hun vil ha omsøv hun, siden ballen borte I kamera. Du fikk omspill, eller? Ja, jeg synes egentlig de hadde fått igjen. Nei, jeg gjorde ikke det. Ja, det synes hun de ikke fikk det likevel. 15-7. Ny serve på Magnus. Ja, lurt. Ja, det har du sett for et angrep. Victoria legger bra. Magnus går bak. Og smasher en ball som umulig for...